versus 1x versus Kazama. Ring! Det er helt ekte. Jeg må sikt da. Det knek, det krok, Kristoffer nede. Det ikke bra på det var på øving. Kom deg nå, sa. Jeg skulle til å slappe Thomas med Tommy. Kan dere zoome inn på magen til Kristoffer? Det fin at fin å se på da. Modell. Nei, men dommer. Nei. Jeg kan ikke være dommer. Venn dommer. Kom igjen da, jævla tapen, Kristoffer. Satan. Du skal ikke stå midt på banen når du går dommer, eller? Skal du det? Ja.
Thomas, Thomas. 1, 2. Vous la mettez là? Mouktin! Mouktin! Det är jävligt fett, då! Tack, Sven! Kom ner då! Det är jävligt rått i dag! Åh, satan! Sorry! Hvor är mitt då? I helvete! 1, 2, 3! Åh, vinner! Åh, fy faen! Så er det noe mer, da? Slanger den stangen på helvete! Ja, ska jag stoppa och filma till?